Synes det enda lysere nå, jeg. Hva skal jeg slå av her, da? Stek, altså. Herlig. Takk, Mia. Ja, det går bra. Jeg skriver såpass lavt nå at det skal komme under den ekle lyssonen. Ja, så vi kom fram til at kapasitet er noe vi bør ha i caset vårt, sant? For vi må jo vite når det er overtid, sant? Og vi har først overtid når vi har overgått kapasiteten vår. Så legg merke til at vi ser ikke når i halvåret det blir overtid. Det har vi ingen aning om, sant? Om det er i 23. februar så er det 2 timer overtid. Det har ikke vi peiling om. Men vi vet at i løpet av halvåret så vil det komme så og så mange overtidstimer. Så det er en aggregert plan da. Men det er jo ikke nødvendig å vite heller, for vi er bare ute etter kostnadene her. Vi er ikke ute etter en kjørbar plan. Sant? Så var det noen sånne... Så var det et krav fra finans, typisk. Kan også være lovbasert, men... Kan også bare være rett og slett hvor mye tilgjengelige timer man har i løpet av døgnet. Da. Men vi snakker om overtid, og da er det sånn at vi kan ikke bruke all verdens overtid. Vi har en restriksjon på antall overtidstimer totalt sett i løpet av kvartalet. Maksimalt... Antall overtid, ikke sant? Timer. Første halvår. Er 200 timer. Så dette her, hvordan fått tak i det tallet fra? 200 timer i første halvår. Så det snakker det er jo underkant av 1 time hver dag det. Men det er maks. De sier ikke at vi kommer til å bruke det. Det er bare å si at der stopper det. Ikke mer enn det i hvert fall. Ikke sant? Det er absolutt maksimale overtidstimer vi kan bruke. Det har de fått ifra finans, sant? Som sitter der og bestemmer hvor mange overtidstimer man maksimalt kan bruke. Ikke sant? Det var den der noen finansmodul. Og andre halvår, der har de boostet opp litt. Ikke sant? For de aner det at i andre halvår så er det en problem med ledd B, sant? Der du har 800, en stor ordre. Så de har boostet opp til 600 timer. Dette her er en sånn klassisk planlegging på dette nivået her. De ser på hvor mye timer de ser på hvor mye arbeid de har, og begynner å vurdere... hvor mye overtid som skal brukes, men må sette en grense en plass. Vi har lagerkostnaden, men vi må da også ha overtidskostnaden. Men vi mangler en datastørrelse til, og det har noe med dette her med kapasiteten. Sant? Fordi at vi skal jo tross alt produsere et visst antall av ledd A og ledd B i første halvår. Har ikke nødvendigvis nødt til å være akkurat de samme tallene, for vi kan bruke lager. Så vi kan faktisk produsere mer i første halvår her, slik at vi har... slik at vi kan lagre over til andre halvår her. Så lager
husk, laget kan være med. Men da må vi samtidig vite da, hvor mye kapasitet hver enhet bruker for hvert produkt, sant? Og det er da per time, sant? For at vi ser på time, kapasitet er i antall timer. Timer. Sant? Og vi er ute etter overtidstimene, så vi må nødt til å vite når har vi gått over grensa. Og da må vi vite hvor mye det tid det tar å produsere en enhet av hvert produkt, sant? Så det kalles da bearbeidingstid gjerne. Produksjonstid kan også kalles, men det kalles også bearbeidingstid. Bearbeidingstid. Ledd A er 5 timer. Og ledd B er 6 timer. Så hvis det bare er sånn tenkt tilfelle her nå, så la oss si da at altså i første halvår så er det jo nødt til å produsere trick question. Hvor mange ledd A-enheter her er nødt til å produsere i første halvår? Nødt til å produsere, for vi skal oppfylle etterspørselen, sant? Hva er det minimum antall ledd A-produkter er nødt til å produsere i første halvår? Noen som kan svare meg på det? Herlig. Hvem sa det? Glimrende. For du tok høyde for at vi hadde et inngående lager, sant? Det var trick question, da. Ikke glem at vi har et inngående lager. Så vi har allerede 100. Vi skal levere 400. Men da er vi i hvert fall nødt til å produsere 300, enig? Har ingen andre valg. For vi skal oppfylle etterspørselen. Så det kan vi si, etterspørsel. Må oppfylles. Det er en policy. Det er en policy. Hva betyr det i praksis hvis det kommer en kunde og han skal bestille, eller skal kjøpe en sånn ledd da? Hva betyr det i prinsippet? Hvordan de tenker. De tenker da at aldri i verden skal han måtte bestille. Vi skal alltid ha det på lager, sier de. Det betyr med andre ord at det er, kalles gjerne også ingen stockout. Hva betyr stockout? Jo, det betyr at noen kommer og bestiller, og så har vi det ikke på lager. Det er stockout. Den situasjonen er ikke akseptabel i den settingen her. Vi har sagt en policy, vi skal alltid ha det på lager. Så etterspørselen skal oppfylles. Da blir det selvfølgelig aktuelt med sikkerhetslager etter hvert, men det har vi ikke tatt med per i dag, så per i dag så antar vi at disse tallene her er relativt safe. Så dette er en policy, og den må vi ha med. Så vi kom fram til at vi har i hvert fall nødt til å produsere 300 enheter av ledd A i første periode, eller i første halvår. Ja, hvor mange timer er da allerede brukt? Hvor mange timer er allerede brukt? Ja. 1500, ja, sant? For at en ledd A tar 5 timer, 300 stykk er 1500 timer. Så da har vi 2500 timer igjen. Hvor mange har vi nødt til å produsere for ledd B da? 250, ja. 250 ganger 6, den kan ikke ta i hauet, men en ledd B tar 6 timer. En ledd 6 timer. 6 ganger 250. Hvor mye? Det er oppe i 1500. Så da har vi spist opp 3000 av de 4000 timene vi har, enig? Så hvor mye timer har vi
til overs for lagring, for noe for produksjon som vi skal lagre. Ok, så la oss se på den andre vei. Er det noen som vet hva just in time betyr? Hva betyr det i den settingen her da? Mm. Just in time betyr at man ikke har ikke lager, ja. Så ok. Så vi fant ut nå at vi har 1000 timer til å overs her. Enig? Hvis vi skal levere til dem og til den, så har vi 1000 timer til overs. Ok. Just in time betyr at vi produserer. Vi har etterspørsel. Vi har ingen lagring. Det betyr just in time. Ok, la oss gjøre det samme regnestykket for andre halvår da. Da har vi 300. Ikke sant? Men da har vi ikke noe start, vi har ikke noe lager da, ikke sant? Så da må vi produsere alle 300 i andre halvår. Så det er 1500 timer det. Så har vi 800 gange 6 timer. Hva blir det? 8 gange 6? 48 er det? Så det er 4800 timer. Hvor mange timer totalt blir det? Går det? Ser dere at vi er tvungen til å lagre? Hmm? Riktig. Det er akkurat det. Så vi har ikke kapasitet. Her har vi oppdaget et problem. Vi har ikke kapasitet i andre halvår til å produsere den mengden som vi har nødt til. Vi har regnet nettopp ut at vi kom frem til at vi har, hvis vi kjører just in time, altså ingen lager, så har ikke vi kapasitet til å produsere den og den kun i andre halvår. Vi har altså 300 timer for lite. Så spørsmålet er da, skal vi bruke overtid, eller skal vi flytte 300 her en plass og lagre? Hva er billigst? Det er vi ute etter. Ja? Ok. Så derfor har vi da en problemstilling som vi har nødt til å regne på, ikke sant? Hvis det var nå at vi hadde hatt 7000 timer i andre halvår, da hadde just in time vært den beste løsningen her, sant? For da hadde vi hverken fått lagerkostnad eller overtidskostnad. Da er sløseriet null, sant? Da har vi sløst null, og vi har funnet en god plan. Ofte så er det jo sånn da at, legg merke til at den kapasiteten her, den er felles for begge produktene, sant? Vi skal produsere produkt A, og vi skal produsere produkt B. Og begge to spiser av samme kapasitet, sant? Altså de ansatte. Glamox har sannsynligvis flere produkter enn to, da. Ikke sant? Og nå snakker jeg også om familier da, av produkter. Men de har også flere familier. Jo flere familier du får da, da får du jo flere sånne bortover her da. Ikke sant? Led A, led B, led C, og så panelovn A, panelovn B, panelovn C type ting. Og alle sammen spiser fra samme kapasitet, nemlig antall ansatte vi har. Så de er koblet, ikke sant?
hvor mye vi velger å produsere av ett produkt, har litt å si på den kapasiteten vi har. Og det gjør at disse der noen what-if-analysene blir vanskeligere å regne på. For du har mer forskjellige muligheter og triks å fikse på, sant? Det gjør ting at, det gjør at den type regning som dette her blir fort komplisert når det økes kompleksiteten rundt problemet. Ok, så vi skal nå modellere dette her i samme ånd som vi gjorde for ressursplanlegging. Ok. Så la oss starte her. Hva skal jeg starte med da? Nå skal jeg lage en matematisk modell for dette her. Når vi har laget den modellen, så kan vi skvisse den inn i Excel for eksempel. Men nå skal vi lage først den konseptuelle modellen. Hvordan var en matematisk modell oppbygd? Dette må, det må dere kunne. Hva sa? Data, ja. Så vi må begynne med data. Ikke sant? Når vi begynner med data, og tenker i den forstand, så strukturerer vi oppgaven vår, løser det problemet først. Når vi er ferdige med og enige om at vi har fanget opp alle dataene våre, så går vi over til variablene, og så videre. Samme case er helt annerledes. Har ingenting med ressursplanlegging å gjøre, sant? Da var det hvor lagrene skal være, og sånn, ikke sant? Helt, helt annen case, akkurat samme metodikk. Så klarer dere å forstå den metodikken her, så klarer vi å komme oss gjennom dette faget her uten problemer. Dette her blir gjentatt til det til man blir relativt lei av det. Så det det handler om nå er å bare velge fornuftige symboler for hver av dataene våre. Og en datastørrelse, hva var det per definisjon? Jo, det er en størrelse vi ikke har innvirkning på over den perioden vi planlegger i. Så nå planlegger vi over et år. Vi har fått visse data her. Kan vi ha noe å si på dem? Nei. Sånn? Overtidskostnaden, antall maks overtidstimer, og så videre. Det er et sånt data som vi har fått fra andre moduler. Andre har gjort beslutningene der. Så la oss begynne fra toppen. Lagerkostnad kan vi kalle for C. Ok, men vi har for både A og for B. Så la oss for eksempel benytte A for produkt A da. Kunne ha brukt 1 for produkt 1, ikke sant, og produkt 2, men la oss bruke A i det tilfellet her. Da er det litt lettere å vite hva vi snakker om. Så CA er lik 10. CB er lik 20. Enig? Og det er da lagerkostnad. Hvem har gitt oss det tallet, tror dere? Hvem har gitt oss det tallet? Hvilken modul kommer det tallet fra? For det kommer ikke fra den modulen her. Ja, ressurs. De sitter ikke og snakker om kostnader, gjør de det? Finans, ja, vil jeg heller ha satset på. De er interessert i kostnader. Hvor mye koster å lagre? De sitter med sånn prosent for, og så videre. Så det er fra finans. Inngående lager, den kaller vi for, I står for inventory. Så det er lager. I er lager. Inventory. Bruker bare engelsk. Men jeg skriver bare 0 der i, som betyr da det initielle lagret. 0 står for initielt. Altså startslager. Og så produktet A er lik 100, og I0B er lik 50. Selvfølgelig, hvis dere skal få sånne oppgaver som dette her,
som dere gjør, så kan dere gi dem navn dere vil. Dere kan gi de symbolene dere vil. Det eneste jeg krever er at dere konsekvente. Men det betyr med andre ord å skrive hva det betyr, og bruke det konsekvent videre i oppgaven. Så det er da inngående, det er startslaget da. Ok. Så dette her er på en måte en slags repetisjon av det jeg har skrevet der, bare at jeg setter symbol på det. Fordi de skal regne på det, de skal ha en matematisk modell. Kapasitet. K. K. Men nå er det per halvår, sant? Første halvår, andre halvår, første 1, ok? Så K1 er første halvår. Det er lik 4000. Og K2 da, er lik 6000. Kapasitet i timer. Ofte viktig å huske ofte viktig å ta med seg enheten, altså timer, eller dager, eller uker, ikke sant? Det er viktig å ha med enheten. For oppgaven kan være litt sånn at du må liksom gjerne regne om disse enhetene og sånne ting. Det gjør vi gjerne for å gjøre livet surt for dere. Men det er altså viktig å ha kontroll på enhetene, så vi skriver bare kapasitet i timer. Ok, da har vi... 3 datastørrelser. Så legg merke til at problemet her er relativt mer komplekst da, enn det som vi, med ressursplanlegging. Men det er bare for at vi trenger flere for å hele tatt lage den planen. Overtid, maks, for første og andre halvår. O, for overtid. M for maks, 1 for første halvår. Det er da 200. O, M, 2 er da, nei, 200, ja, 600. Maks, overtid. Timer. Ok. Igjen så har jeg bare valgt noen symboler her for å ha noe å referere til. I prinsippet så kan dere skrive disse symbolene her sånn som dere vil, så lenge dere det er tydelig å forstå hva dere mener, og at dere er konsekvente, altså ikke begynner å endre på det. Overtidskostnaden, C for kost, O for overtid, A for, ja, O for overtid, ja. Det er bare en kost, ja. CO 20, overtidskostnaden. Legg merke til at den er konstant over hele året. Så det er like dyrt i første halvår som i andre halvår å ha overtid. Det samme gjelder lagerkostnad. Det er like dyrt å lagre i første halvår som i andre halvår. Relativt OK antakelse. Men det kan forekomme at lagerkostnadene er forskjellige for hvert halvår. Det kan forekomme. Men ikke så ofte. Så er det da den bearbeidingstida da. Det
den bruker å beskrives I R da. For jeg har ikke peiling. Det bruker bare R. Resource på en måte. Handler om at man bruker ressursen sin. Resource R. Det har ikke nødt til å være R, men jeg bruker R. For A, ja, jeg har ikke sagt hva den der var for noe, det var overtidskostnad. Kostnad. RA lik 5 timer. Ja, det bruker ikke skrive timer der. Skriv det etterpå. RB lik 6. Og så skriver jeg at det overtid. Nei, bearbeidingstid. Tid I timer. Vær viktig med, som sagt, viktig å holde enheten, kontroll på enheten. Det flere data da? Har jeg glemt en? Bare for å holde dere litt våkne på en fredags ettermiddag. Jeg har med ut... Hæ? Ja, jeg har med vilje utlatt etterspørselen, bare for å se om dere får følt det med. Så D1. 1 står for halvår. Produkt A eller B. Så D1 for halvår, A for produktet. Det den første der, det 400. D1 med nesten P. D1B da. Første halvår, produkt B, 300. Ledd B. D2 A, andre halvår, produkt A, 300. Andre halvår, produkt B, 2B, 800. Etterspørsel. Etterspørsel, antall enheter. Enheter. Hvor en enhet et aggregert produkt, sant? En av I den familien ledd A. Ok. Da har vi definert alle dataene våre. På eksamen eller også som dere skal se også på øvingene da. Så kommer det til å bli sånn at når jeg gir oppgaven, så gir jeg oppgave 1A, ikke sant? Definer data. Oppgave 1B, definer variablene. Så jeg splitter opp hele oppgaven, slik at jeg tvinger dere inn I den... Jeg kommer til å tvinge dere inn I den metoden her. Min erfaring at hvis dere får for mye frihet til å gjøre det selv, så blir det bare rot. Derfor gjør jeg det. Da vi ferdige med data, da skal vi ta det vi ute etter, sant? Planene våre. Så la oss definere variablene. Variabler. Ja, vi skal lage en produksjonsplan, og når jeg lager variabler, så bruker jeg gjerne sånn X, Y og Z, sånn, men igjen opp til dere. Men jeg skal lage en produksjonsplan, det vil si, jeg skal finne ut hvor mye jeg skal produsere av hver produktfamilie for hvert halvår. Enig? Det var det vi på å snakke om I sted. Ja, hva om vi tar just in time? Da produserer jeg like mye som I...
som det etterspørsel i hver periode, har ingen lager. Men det har ikke nødt til å være sånn. Kan hende at de vil lagre, for eksempel. Så vi må lage en variabel for den størrelsen der. X, 1, A. Hva tror dere det står for? Antall enheter produsert i periode 1 av produkt A. Ja. Det kan være, det har nødt til å være minst 300, er vi enige, men det kan være flere, for vi kan lage flere for å lagre over til neste periode. Derfor er det en variabel. Men vi vet at den er i hvert fall større enn 300, for den skal oppfylle 400. X1B er jo da hvor mye vi produserer i, av produkt B i første halvår. X2A og X2B. Dette er produksjonsplan. Den sier hvor mye vi skal produsere. Hvor mye? Ja, hvor mange enheter? Enheter produsert. Ok. Så det er en variabel. Har vi andre variabler da? Hva var definisjonen på en variabel? Jo, det er en størrelse som vi kan sette. En størrelse vi kan påvirke. Men vi, da må vi alltid ha målsettinger i fokus. Sant? Hva er det vi prøver å finne ut her? Jo, vi må prøve å finne ut overtid og lagerkostnad. Enig? Det er det som er målsettinger. Så vi må ha en variabel som sier hvor mange overtidstimer vi faktisk kommer til å bruke. Ja, enig? Vi vet at vi kan ha bare maks 200 og maks 600, men vi kan også ha null. Vi kan også få en plan hvor vi ikke har noe overtid i det hele tatt. Eller vi kan ha litt overtid. Så det er en størrelse som vi kan bestemme, enig? Så definer den. Vi da får O. 1 for første halvår. Felles for begge produktene, så det er ikke noe produktindeks her. Og O2, overtid, brukt. Ok. Og dette tallet er dem som er finansinteressert i, sant? For da sier, og så kommer de tilbake og leverer til finans. Ok, du ga meg en tak på 200, vi kommer til å bruke 50. Flott, da kan han regne ut kosten for det, og så kan han putte det inn i budsjettet sitt. Den er viktig. De her er viktig for videre planlegging, ikke sant? Når vi skal disaggregere ned til masterproduksjonsplan, og få reelle produkter. Er det en annen variabel som vi har? Synes dere? En annen, ok, så nå har vi jo, nå har vi kontroll på overtidskostnaden. Hva med lagerkostnaden da? Hvor mye skal vi ha på lager? Er det en beslutning vi kan vurdere? Ja, vi kan si vi har null på lager, da har vi just in time. Vi kan si vi har 100 på lager av ledd B her, sant? Det er jo kanskje naturlig. For vi vet at vi har en sprekk her en plass. Så vi kan produsere litt mer av produkt B i første periode. Men akkurat hvor stor den er, det er det vi som bestemmer. Altså så er det en variabel. Så lagervariabelen I. Og da må vi holde tunga rett i munnen. Hvis I1 er lagret fra første til andre periode, altså hva vi sitter igjen med på lager ved slutten av første halvår, og da selvfølgelig starten av andre halvår. Sant? Så det er akkurat i overgangen der, så leser vi av hvor mye har vi på lager. Det er den størrelsen der. Så det er bare én variabel.
antall overlagrede enheter ja, så må vi si hvilket produkt det selvfølgelig. A, så vi har to, ja. Og produkt B. Antall overlagrede enheter fra første halvår. Derfor har vi tallet 1 da, halvår. Til andre halvår. Ok. Men så sier dere det. Ja, men hva med hvor mye lager skal jeg ha ved slutten av året da? Hvor mye lager skal jeg ha ved slutten av året? Det har jeg ikke sagt noe om. Men når jeg ikke sier noe om det, så betyr det at det er null. Men det trenger vi i prinsippet. Så vi trenger en datastørrelse til, den har jeg glemt og tatt med. Men ofte er det sånn at når ikke du nevner det, så er det innvendt forstått. Men lager i andre halvår, i slutten av andre halvår, A, skal være lik null. Så vi skal ikke ha noe lager ved juletider. Er lik null. Sluttlager. Så det var en ekstra datastørrelse. Årsaken at jeg glemte den er at det, når vi ikke, når vanligvis så tar vi det for gitt. Hvis man nå bestemmer seg for å ha et sikkerhetslager en plass her, for å sikre, for da, kanskje de tallene som etterspørselstallene her, er litt usikre, sant? For vi har lært om det i prognoser at ting er usikkert. Så kan vi si at vi skal, da kan vi legge på litt, et visst nivå her på det initielle og det sluttlagret. Så sier vi at ja, ved slutten av året så skal vi sitte igjen med 20 enheter. Ja, da har vi 20 enheter i sikkerhet, sant? Så sikkerhetslaget kommer inn som en sånn faktor for hva vi sitter igjen med etter at vi har solgt det vi skal selge. Det skal vi komme tilbake igjen til i neste time, som er snart om 5 minutter. Legg merke til det at kompleksiteten her ligger i det å holde tunga rett i munnen. Det er ikke vanskelig matematikk, ser dere, sant? Det er bare å skrive opp en del tall, og så skal vi gange dem litt nedover og sånn. Det som er vanskelig å huske hva det som betyr hva, hvilke sammenhenger finnes. Så det er en annen type matematikk enn det dere kanskje er vant til. Men det er ikke nødvendigvis verdens vanskeligste matematikk. Bare sånn at det er nevnt. Vi fortsetter neste uke med case. Og så ble det ikke poenget å starte nå bare 1 minutt igjen. Vi fortsetter neste uke med å bestemme målfunksjon og føringene, som er de neste to punktene, ikke sant, på en modell. Ok.